Svein, det er juni. Hør på meg nå, dette er fullt alvor. Hva er det du sier for noe? Vent litt, Bjørn Ivar! Daphne, vi må ut! Vi? Er vi plutselig vine? Ja, men kommer hit! Vær stille nå, Bjørn Ivar. Syns du jeg er gal? Syns du jeg er gal nå? Jeg er gal, men vet du hvem sin skyld det er at jeg er gal nå? Forstyrrer jeg? Vet du hvem sin skyld det er at vi har fått ødelagt livet vårt? Hallo! Hold kjeft! Jeg må ha deg tilbake, min... Sa ikke jeg at du skulle være stille? Hvis du er stille, så sparer jeg kanskje Karla, sa jeg ikke det? Legg på deg den. Slipp med seg. Ned. Bare bli nede. Det er ikke sånn du skal behandle damer. Si unnskyld. Si unnskyld! Unnskyld. Du! Du, vær så snill, slapp av. Jeg har alltid likt deg. Vi ses.